svært habil tegneserietegner. Og ellers mest kjent antagelig for at han har vokst opp i Halden og gått på videregående skole i Grimstad. Han debuterte som prosaforfatter i år 2000, så vet jeg hørt at Google er frem til, med en bok med Å, som er samling parodier på norske forfattere. Ti år etterpå så kom han med en bok som heter Ø, så også en parodi på norske forfattere. Og jeg vil gjerne få framheve en av mine favoritter fra Knut Nærums bøker. Det er Norsk litteraturhistorie fritt etter minne. De som ikke har lest den, de har knapt lest noe som helst. Så, ja. Jeg har fylt to poser, fordi jeg har vært gjennom hyllene hjemme, og så har jeg oppdaget at når man skal finne fram de morsomste tingene man vet, så er ikke alt som egner seg for høytlesing, men jeg tenkte, da skal jeg i hvert fall ha vist det fram. Morsomme ting, så skal jeg lese et par ting på tampen. The Onion, som også er et nettsted, gitt ut flere bøker, veldig morsomt. Og kanskje de som hadde den aller mest dekkende reportasjen også fra 11. september 2001. Hvor det var et bilde av flyene som traff, og så overskriften «Oh shit!». Kristoffer Nilsen, tegneserier her. Det er veldig morsomt, ikke minst «Kong Alkohol slår til igjen», historien om mannen som åpner en dag og oppdager at hele verden er full unntatt ham. Som da velger å ta igjen ved å drikke gjennom hele natta, stå opp neste morgen og være full, men da oppdager vi at ingen andre har drukket. Karl Barth, selvfølgelig. Morsom stad å male. Bom, du er hypnotisert. Og selv om dette kan bli pinlig for Ragnar, sveve over vatna, noe av det morsomste som er skrevet på norsk. Det er en sånn bok som man både blir glad og ler av. Sigmund Falk. Hun peka på Ceylon og viste en pupp. Gamle fotografier fra Norge med nye bildtekster. Supergøy alt. The Pirates-bøkene av Gideon Defoe blir filmet av Aardman Animation. Kommer på kino neste år. Veldig tight, veldig morsomt. Og så har jeg tatt med denne her. David Sedaris Naked, som jeg kunne ha lest fra, men det ville ha blitt på engelsk. Og det synes jeg ikke, men jeg synes ikke man skal lese på engelsk her, men jeg skal lese på svensk fra Tage Danielssons bok. Dette er et brev skrevet i Efesus sommeren 46. Efesus sommeren 46. Kjære Paulus, takk for ditt brev. Vi mår bra og hoppas du gjør det samme. Her har varit fint veder på sista tiden. Vi badar och solar oss. Man blir ju lite slö i solskenet, så vi har inte läst ditt brev än. Det var ju rätt långt. Du arbetar väl inte för mycket? Vi är lite oroliga för dig. Du bara sitter och skriver och skriver. Svåra ord är det också, så man begriper ju inte hälften. Snälla du, skriv inte så mycket, för det är ingen som läser dina brev, uppriktigt sagt. Skicka ett vanligt julkort nästa gång. Hälsa alla. Dina vänner, Efesierna. Hur mycket tid har jag då? Passe? Okej, jag ska läsa Erlend Lo. Fra Stille dager. I Mixing Part. Veldig mye av denne boken er dialoger. Jeg har ikke tenkt å gjøre dette noe tydeligere. Her skjønner man det, fordi det er linjeskift. Linjeskift er vanskelig å lese. Jeg kunne ha prøvd å ha en ordentlig stemme og en tullestemme, men jeg overlater heller til dere å finne ut hvem det er som snakker når. Må du røyke her inne? Ja. Men det er jo så fint ute. Kjære deg, du har kanskje ikke tenkt over det, men vi har nok en gang dratt på ferie til Tyskland, som du elsker og som jeg ikke elsker, og denne gangen har du til alt overmål tatt oss med til nazismens vugge, og avtalen er at jeg til gjengjeld røyker hvor jeg vil. Ikke i bilen.
Nei, ikke i bilen, men nå vi jo ikke i bilen. Jeg vet ikke om Baders liker at du røyker i huset. Mener du Lars Fam Bader? Hold opp, de må ha skrevet Grys, som betyr vennlig hilsen, og så gjorde oversetterprogrammet det til Lars, men familien ikke stor, det jo bare de to, og dessutom tror jeg hun sår for at de ikke har barn. Hvorfor tror du det? Sånt merker man. Det tror jeg like bra. Skrekk og gru, tenk deg å vokse opp i Mixing Part. Byen heter faktisk ikke Mixing Part. Kan du slutte å gjøre narr av det oversetterprogrammet? Syns du ikke det noe morsomt at Baders ikke snakker et ord engelsk? Nei. Ikke bitte litt morsomt? Nei. Ikke engang det at de ikke reagerer på at programmet forandrer Garmisch-Partenkirchen til Mixing Part Churches? Nei, og det urimelig utenfor alle proporsjoner at du kaller dette nazismens vugge. Jeg enig i at det litt urimelig, men det ikke helt galt heller. Ingen nålevende tysker har ansvar for det som skjedde den gangen. Neida. Har du tenkt å røyke når ungene kommer inn? I utgangspunktet, ja. Takk for det. Og det fortsetter med en mann som har en ualminnelig besettelse av Margiela Lawson, TV-kokkedamen, hun som slikker sausen av fingrene. Dermed det duket for trøbbel. Skal du ha med Fredrik Stabel, kan du tenke deg? Ja, jeg skal ta litt. Ok, litt humordekonstruksjon. Jeg tenkte rett og slett skulle lese denne her. Dagens humor. Dette da Fredrik Stabel, Dusteforbundet. Det den første boka, snarere tvert imot. Å dømme etter lesebrev vi har mottatt, det et alminnelig ønske å få litt mer humor inn i spaltene. Vi bringer derfor i dag en vits. A. Kolon. De kan ikke låne meg 25 øre. B. Kolon. Nei, hvordan kan de vite det? Parentes. B. Misforstår. Han tror at A. konstaterer at han ikke har noen penger, og følgelig ser ned på ham for det, mens A i virkeligheten blakk selv, og simpelthen spør om å få låne noen av B. Med andre ord, selv om B hadde forstått spørsmålet, ville det ikke ha nyttet A det spor, da B også blakk. Parentes slutt. P.S. Hvis denne slår an, skal vi kanskje bringe en ny i morgen.